greide hele detaljene noe du bare har lyst til å kommentere basert på de spørsmålene og kommentarene som har kommet fra salen så langt. Torge, sier du nei? Ja? Vær så god. Jeg tror det vanskelig å gjøre både for deg og noen andre her å si noe om det, bortsett fra at vi har basert oss på de verktøy og retningslinjer som vi er nødt til å forholde oss til for å utrede spørsmål om støy. Så legges dette ut til høring, og så får dere kommentere. Det er liksom prosessen i dette, da. Og så blir alle kommentarene vurdert når de kommer inn. Vi har gjort det som gjøres kan, som Dag også sier her. Det er i forhold til retningslinjer og forskrifter helt akseptable forhold. Politiet har behov for å trene utendørs, og også deres støynivå er innenfor det akseptable. Det er riktig å se i forhold til retningslinjer. Det er riktig at det ene alternativ er reguleringsbestemmelse foreslår å gå utover retningslinjer noen timer i uken. Det må dere kommentere. Det er to alternativer som er lagt ut. Der igjen. For det første som Dag også nevnte sikkert han gjør det. Det ligger på mange steder der det er skyttebane i større nærhet til bebyggelse enn dette. Det er også helt nylig gitt tillatelse til bygging av boliger. Mye nærmere skyttebane enn dette. Vi forholder oss til det som er gjeldende normerende retningslinjer for hvordan vi skal brenge støy, og hvordan vi skal synliggjøre støy, og hva som er akseptabel grense for støy. Det er ikke vi som er normgiver, men det er som et enkelttiltak, så må man nesten følge den samme prosedyren som er lagt for utredning generelt for statlig tiltak. Vi kjenner ikke til den type erfaring her, og har ikke fått noe anmodning fra Klimadepartementet eller andre om å se på annet materiale eller annet materiale enn det vi har gjort. Så vi har holdt oss til det som er forholdet. Og så igjen, disse delene av støyretningslinjene, vi er der nettopp til å ta hensyn til denne type virkninger. Hvorvidt vi gjør ikke vår egen vurdering av hva som skal være normen, forholde oss til den normen som er satt for skytestøy. Det er særskilt regulert i retningslinjen. Hundetjenesten skal ikke være her. Det vi skal ha her, det er hundegrupper som er innan, som er helt, de har en helt annen funksjon enn hundetjenesten her. Så ikke noen hunde som skal være her? Det skal være hundehunder her, som er, altså, politiet kan beskrive de som er nærmere, men det er ikke... Vi blir støyskjermet, for vi er jo veldig tett i området, så vi blir støyskjermet. Vi blir støyskjermet. Utredningsinstruksen gjelder for utarbeiding for beslutningsgrunnlag for statlige tiltak på oppdrag for statlige forvaltningsorganer. I utredningsinstruksen kapittel 2.1 så er det minimumskrav for utredning. Der spesifiseres at positive og negative virkninger av tiltak og hvem som blir berørt skal besvares utredningen. Kan dere si at minimumskravene for, i utredningsinstruksen er oppfylt på hverdagen til barn og unge i dette tilfellet? Så det er et veldig spesielt spørsmål. Altså, det kan si at staten prosjektmodell gjør store investeringer er finansdepartementets desinfeksjonsregime. Det går lengre enn utredningsinstruksen. Vi har et omfang på våre tiltak som tilsier at vi har underlagt strengere krav enn det som gjelder i utredningsinstruksen. Vi har hatt eksterne kvalitetssikre inne for å vurdert alt vi har gjort. Og vi er vurdert at de utredningene som har vært gjort er innenfor de krav som settes. Kan vi stille et oppfølgingsspørsmål her? Fra Justisdepartementet sagt at man har vurdert alle de innspillene man fikk på forrige høring, og at de er reflektert i den nye dokumentet som foreligger. Det tenker jeg det er positivt feil FAU på denne skolen.
ba om utredning av konsekvenser for barn og unge. I det nåværende dokumentet så står barn og unge nevnt under konsekvenser for friluftsliv, ikke deres oppvekst og læringsmiljø. Det tenker jeg en svakhet i nåværende dokument, at det ikke utredet. Jeg håper det skal ha dette på slå på ekne, eller kanskje litt for spesielt. Barn og unge, så det helt sykt det som sier, at det omtalt under friluftsliv, og der det også påpekt at det har en negativ konsekvens. Særlig. Ja, negativ konsekvens, tror jeg. Det står så stor negativ konsekvens på friluftslivet. Når det gjelder i skole og barnehage, så er det konsekvensen, det en del av støyutredningen som det har fått frem med nå. Der det belyst. Det står ikke utredet omfanget av barn og unge. Dette gjelder antall barnehager, antall skoler. Hvis du søker på barn og unge... Snakker på, og spørsmålet at de snakker jo om barn hele tiden. Vi foresatte til barn her. De snakker om vår egen trivsel i nærområdet. Det vi lurer på, som har tatt opp mange ganger, er ikke støygrensene. For det dere egentlig sier, ja, så lenge vi innenfor støygrensene, så er det greit. Det det vi opptatt av, støygrensene, sant? Det sier dere. Svaret, så lenge vi innenfor støygrensene, så er det greit. Det vi spør om, det er, har dere noen som helst formening om hvordan dette vil virke inn på våre barn? Man ute av skole i skogen, plutselig så hører barn knattring ifra geværskudd på en 50-meters barnemøte mat mot 50. Det er jo det vi spør om. Det er ikke støygrensene, de er nesten irrelevante, men det er hvordan virker dette på våre barn. Og så sier man ifra departementet at man har eksempler på skytebaner som ligger mye nærmere tettbebyggelsesstrøk enn dette. Ja, hvordan har dette vært i de områdene? Har dere utredet, har dere spurt de som bor i de områdene der? Hvis ikke man har gjort det, så må man kanskje gjøre det. Hvis ikke det finnes i det som de går, så er det kanskje en grunn til det. Og man har faktisk aldri kommet fram til at den psykiske påvirkningen noe problem så lenge man ligger på så lave nivåer som det faktisk her. Men det klart, enkeltpersoner som har et svært anstrengt forhold til skyting helt spesifikt, så lenge de hører skyting, så kan det være et problem for dem. Men det vi må holde oss til, som er retningsstillende, på en måte kravene i samfunnet, det er det samfunnet har satt som en sånn aksept for hva man på en måte må regne med å tåle. Det er liksom brutalt, men sånn er det. Sånn at man har ikke faktisk ikke hensyn til enkeltpersoner med helt spesifikke problemer. Da kunne man for eksempel ikke bygge noe særlig veier, for folk er jo genert av det. Sånn at det er satt en grense, og den grensen må vi forholde oss til, dessverre. Og kort og blikk til det. Jeg kan løse et spørsmål. Jeg skal ta et veldig flere spørsmål. Vi har jo presentert en forslag til reguleringsplan der vi innenfor gulstøysone i det som er. Men som besagt likevel, så går vi likevel med å optimalisere i det støybildet. Et eksempel som du nevnte her er at vi vil gå over til en annen type standpassoverbygging på skytebanen som vil gi et vesentlig lavere støybilde bakover mot siden, selv om vi under gulstøysonen, så betyr ikke det at vi fortsatt søker å optimalisere støyforholdene så langt vi har så gjør. Men det som er helt viktig for oss, det er at vi i hvert fall ikke overskrider gulstøysonen. Det betyr ikke, altså igjen, det som er det maksimale nivået som vi har som målsetting, at alt skal ligge under. Men vi vil selvfølgelig se på muligheten for å ta all støy så lavt som mulig. Og vi vil, når det gjelder skytestøy spesifikt, så vil vi med andre standplassoverbygging få en helt annen skjerming bakover og mot siden enn det som ligger i støykartene som er nede. Og så ligger det til det at vi har marka, når vi styrer oss til en liten mark på marka og vi får støykjerne bakover mot siden, så går jo i skyteretningen så blir støyen fortsatt sånn som jeg beskrever.
Og det var også en oppgave vi ønsker å diskutere her, kompenserende tiltak for det da. Bare kort og fikk det, det betyr at det er kanskje dette vi bør si noe om i høringsuttalelsene, som sikkert mange her inne kommer til å skrive. Dette er jo spørsmål vi fortsatt lurer på. Dette er spørsmål som vi tror ikke har hatt god nok svar på. Og når vi får høre at av støyskjermene tiltak, så sier dere at det neste som kan gjøres egentlig gjort, og så sier dere at utover det, så kan vi lage noen leskul i skogen. Det er ikke veldig betryggende. Kan vi se det leskul, så vi har ikke noen preferanse til å bruke tiltak hvis vi diskuterer når vi snakker om kommersierende tiltak. Vi har nevnt to eksempler på, som vi har fått av innspill, og også et beskrevet en prosess der vi ønsker at de berørte skal være de som egentlig prioriterer hvilke tiltak vi snakker om. Vi har ikke noen preferanse for disse kapperukene, eller hva det skal være. Eller hva det skal være. Jeg kan bare en liten ting, jeg tror jeg var litt opptatt av dette med at vi ikke bare skal snakke om støygrenser, selv om det er de som på en måte er juridisk bindende. Men det jeg har forsøkt å få fram mange ganger er at støygrensene er en ting, det er et krav til hvordan man trygger. Men en helt annen ting er hva vi har. Det jeg har nevnt er at vi har ca. 40 decibel her ute, som er 20 decibel under grensen. Vi har 27 dB ute i marka, som er langt under grensen. Og da er situasjonen den at det er så lave nivåer. Ja, hva er 27 dB da? Hvis du er ute i skogen og skal gå gjennom en løvskog, så rasler bladene dine såpass at det overdøver 27 dB. Det kan jeg love deg. Så vi snakker om lave nivåer. Så jeg vil bare at man tar seg tid til å gå inn på det, se rapportene og se hvilke nivåer man egentlig er utsatt for. Det er betydelig under grenseverdiene ved for eksempel Tårnås skole. Da har vi noen kommet igjen. Tumiro og dere tre her, og så er det en hvite lys der. Vær så god, Tumiro. Tumiro, i grått. Nei? Ja. Ja, og det er jo sagt det i rapporten, at vi kan ha en støyde vår på de områdene som du sier. Og det er ulempen. Altså, det som er saken er jo at regelverket tar hensyn til skoler, sykehus, boliger, men regelverket har ikke noen fastsatt grense i friluftsområdene. Og de blir da mer støyelastet enn boligene. Og hele, jeg vil si, hovedhensikten med de traseene som er valgt, det er å holde støyen mest mulig unna boliger og de uteplassene boligene har nær seg. Når det gjelder helikopter, så vil jeg bare vise at Stortinget besluttet i 2001 at det skal være helikoptertjeneste i Oslo og i Myndbar nær til Oslo. Det har vært lagt til grunn siden da. Så det er de rammevilkårene vi forholder oss til. Vi skal gjennomføre dette tiltaket i henhold til den bestillingen oppdraget vi har fra blant annet Stortinget. Stortinget har vedtatt at det skal være helikoptertjeneste i Oslo og i Myndbar nær til Oslo. Og når vi da snakker om hvilket støynivå, man finner ikke noen bedre enn andre sted innenfor den rammen vi har å lete etter. Innenfor. Jeg må bare ta igjen noe helt annet, mens jeg husker det. Jeg har laget mange reguleringsplaner, og mange av de innspillene som kommer er veldig vanskelig å forstå og vanskelig å få tak på. Så min oppfordring til dere er at de som skal skrive høringssvar, skriv veldig konkret, vær tydelig, for ellers er det helt umulig for de som jobber med reguleringsplanen å forholde seg til høringssvaret. Bare vær obs på det, og heller skriv så kort det klarer, selv om det er veldig fristende å skrive langt. Klokka trekker seg mot avslutning her, men det er du i grunn av grunn. Ja, det er helikopteret lukta litt i støyen fra skytebanen, kan du kanskje si. Men fra til skytebanen er jo på en måte litt mer regulert, har jeg skjønt. Jeg har ikke lest dokumentene, jeg har kommet hit uten å ha gjort det. Men helikopteret, dette er et beredskapssenter,
Det betyr at vi kan få helikoptertransport og utrykning til alle døgnets tider. Og selv om man flyr over Grønlåsen med helikopter, og skal redusere støyen på boliger og så videre, vil det være ganske betydelig å makke da. Altså, jeg har akkurat flyttet fra Nordstrand by der, og en av merkelig grunn så har vi hatt veldig mye helikopter, politihelikoptertrafikk her om natta. Det faktisk ganske mye støy fra politihelikoptere når de ligger over området og gjør en eller annen jobb. Altså. Så jeg bare lurer på, hva gjort noen analys på trafikken? Hva muligheten for utrykning om natta med helikopter, transportning og ut, sånn på en måte? Ja, ja. Ja, det jeg kan si om noen, det jo antallet. Og det hentet ut fra statistikken de siste årene, og det ligger på cirka 1200 oppdrag totalt sett på et år. Og på den utrykningsdelen så er nok det ganske lik for de årene som kommer også. Så utenfor det som man ser fra Gardermoen og den statistikk som vi har ført her, så er det det meste på dagtid. Det er noe redusert på kveld og natt, minst på natt, og det er jo en for høy aktivitet på sommertid. Det er jo det en sier utkikkerent statistisk. Men så lenge dette er opptrykkende oppdrag, så er det viktig at det kan jo komme noe som helst, og variasjonen er litt vanskelig å si noe om. Jeg skal bare avgjøre. NRK er her 5 minutter til. Vi får nasjonal filming når alle går ut, med lyden, og det tror jeg mye mer verdt for oss enn å spørre 200 000 spørsmål til de her. Fordi at vi kommer ikke noe videre på det, det støydemping. Dere kan ha masse spørsmål, les dokumentet og lever høringsuttalelse. For det de sier, og de reglene som er, de kan de gå utenfor uansett. Jeg var på nasjonal støyseminar i dag. Ingen der ville ha barn på Tårnåsen, men de kan gjøre hva de vil, det staten, så vi må få dette bare ut til media, og så får de jobbe med alle problemene i løpet av juli og Stortinget. Og så takker vi for god informasjon. Og så går vi ut og hører på hva 80 decibel er, eller 60, og så får vi en akkurat å filme. Det skal være